Dagsnytt klokken 12. Politiet Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på skolen. Ja, god morgen fra Filippinene. Det er 23 grader her i morgenstunden. Det vil antagelig bli 33 i dagen. Det er rett før solen står opp. Do you want to be in my movie? You should see yourself, baby. Ja, det hørtes regelrett herlig ut, Sigurd. Jeg er glad at du har det bra, min gode venn. Her har jeg lurt på om jeg skulle tatt oss og skifte ut Grieg med Pink Floyd, Obscured by Clouds. Men jeg tror ikke noen hadde kjent den igjen. Ungdommen kjenner ikke til sånn musikk. Jeg vet ikke hvor mange som har spilt Umaguma. Source full of secrets. Sett jo Controls for the Heart of the Sun og Several Species of Small Furry Animals Gather Together in a Cave and Growing with a Pitch for den egen titel. Eller kanskje den jeg liker best. Careful with a Tax Regime, eller nei, den beste er One of these days, I'm gonna cut you into little pieces. One of these days, I'm gonna cut these clouds into little pieces. Hva sier du? Har du skyer i San Miguel de Salinas? God morgen, her er jeg fra San Miguel. Ja, i dag blir det bra vær. Jeg hadde kommet et par små skyer. Det kommer til å være nesten vinden stille, cirka 1-2 meter sekund. Det er helt fantastisk. Det kommer ligge rundt 20-21 grader, og nattemperaturen ligger på cirka 9 grader. Men akkurat nå så er det temmelig skyet, men det kommer nok til litt. Det er greit. Solen kommer til å legge seg cirka 35 minutter over 6 sekunder. En riktig god dag. Ved Santa Fe. Nei, det er ikke bra med vær som er så dårlig at det må avlyses. Det er ikke det, Knut. Men jeg skal se deg at været på Lindesnes er ikke mye bedre. Der er det... Ja, jeg synes Dårs nesten uttrykker det best, jeg. Riders on the storm. Riders on the storm. Into this house we're born. Into this world we're thrown. Like a dog without a bone. An actor out alone. Riders on the storm. There's a killer on the road. His brain is squirming like a toad. Hvem skal vi se om Stavanger da? Det så i hvert fall ut å være ganske stille i forhold til på Lindesnes. Men forferdelig så blått og kaldt det var i fargene.
Det må jo være iskaldt når det er så blå farger. Jeg har ikke sjekket temperaturene i Stavanger på noe værmeldingstjeneste. Så seriøst tar jeg ikke dette, men se så blått og kaldt det var. Nei, jeg tror ikke vi gir noe værpris til Stavanger. Vinden har nå løyet ganske kraftig i øygaven nok. Men hva tid de kom i gang med noe redningsoppdrag, det er jo veldig uvisst da. For at de bekreftet enda en gang at det der må være stille vær, i alle fall i 5, gjerne 6 og helst 7 dager. Og om dette er stille vær, strengt tatt, så er det vel ikke det. Det er vel for mye sjøgang til og med på disse bildene. Så det må være enda stillere. Å finne en så stille dag i februar måned. Vel, kanskje marinen som er så flinke klarer til og med det. Truller litt med været. Nei, jeg tror vi skal nok se sommeren før Ingstad er på vei opp av vattnet. Hvilken tilstand han er i da, etter så lange tid på botten, det er ikke godt å si. Nei, jeg må ikke tid til dette, det er så mye innslag som skal være med. Maffen har til og med sendt video til kaffebloggen i dag. Riktig god søndag og velkommen til kaffebloggen. Ja, om kaffen var tunn og dårlig i går, så er den i hvert fall tilsvarende mye bedre i dag. Det er så mye tilsendte innslag. Så jeg tenkte at vi kunne jo bare begynne med ett av de med en gang. Og det er ifra Terje. Jeg har skilt det ut siden det ikke er en V-rapport. For de bildene er ikke tatt i går. De er tatt... Så vidt jeg kan se, så er de tatt på Veile, er det ikke det, Terje? For jeg synes jeg kjenner meg igjen. Men du kan si det sånn, det er ikke bare VR-videoer jeg er interessert i. Denne lille videoen fra Terje synes jeg er veldig kjekk, og så skal jeg ta på telefonen, for jeg er så vant til med det, men nå har jeg fått meg fjernkontroll. Bruker den fjernkontrollen, det er jeg sikkert vant med etter hvert. Kanskje det letteste bare å trykke på knappen, noen får se etter hvert. Ja, takk til Terje. Det var jo en kjekk video det, som jeg nok så sikker på at du tok på Veile. Men det betyr jo ingenting om det er Veile eller Kolding, hva i verden betyr det. Sindre, han har lagt en veldig kort og liten video, hvor han presenterer seg selv. Den er vist beregnet først og fremst til en webside han har, men han lurte på om han ikke kunne ta med han i kaffebloggen også, så får folk vite litt mer om Sindre. Så her kommer Sindre. Jeg heter Sindre Møllerhaug, er 24 år gammel og har to blogger som jeg skriver. En om hva jeg gjør på fritid, og jeg er veldig interessert i data- og internetteknologi og hvordan mobildekninger blir bygd ut. I den personlige bloggen som jeg brukte å skrive om fritid, så skriver jeg om hva jeg gjør, og det er mye forskjellig. Ja, så mye kortere enn det bør jo ikke en video være, Sindre. Men takk for den. Og jeg vil jo anbefale å... I hvert fall de som er litt yngre enn meg spesielt da. Men til og med jeg synes jo at en del av det som sendes på Radio Sindre er ganske morsomt. Så gå inn på radiosindre.no og så se. Det kan jo være at du vil like det.
I hvert fall hvis du yngre. Det mye snakk om sånne dataspill som de unge liker. Og som jeg egentlig ikke liker noe særlig godt. Men smak og behag. Sindre er i hvert fall en svært hyggelig ungdom som ja, har hevet seg på kampen for å bevare ytringsfriheten. I den grad vi har ytringsfrihet i Norge, da, vi har vel egentlig ikke det. I hvert fall ikke sånn som så, menneskerettighetserklæringenes artikkel 19 tilsier. Det er alt for mange begrensninger på den norske ytringsfriheten. Men vi skal ikke snakke så mye om det på en søndag. Vi skal prøve å ha det litt kjekt. Skal vi ikke det da? Vi skal i hvert fall snart på konsert i Sandnes. En plass der ofte er konsert, det er jo oppe på Bara Ludai, oppe hos Paco her. Og der var vi i går. Det var jo ikke noe konsert i går da. Vet, vi har jo hatt det problemet siden Baltasar stengte. Hvor skal vi gjøre av oss? Hvor skal vi gå? Hvor er den halvliteren vi har ventet på? Ja, for det er Paco, du ser han i bildet her, sitter og holder på med mobilen sin. Ja, endrer ok. Han skifter jo over til dette han Estrella Galicia-ølet. Og det er jo så dyrt gourmetøl. Og vi har ikke råd til å betale dyrt gourmetøl. Men nå har vi jo tenkt det sånn at hvis vi kjøper to av disse små 2 dl flaskene og hiver de oppi en tomt 4 dl sånn liten halvliter, altså 0,4 glass, så får du en halvliterpris som bare er 2 cent over snittprisen. Så vi kan begynne å gå på Aludai, for dette er jo egentlig en fantastisk kjekk bar. Og så se på denne gode maten, dette her er bacalao, på husets måte. Altså norsk fisk tilbredt på Paco sin egen måte. Og jeg må jo nesten skjære litt igjen så dere ser at det er fisk også, for det er veldig mye fisk. Det er et stort fiskestykke med potet og hans spesielle, ja, den der med grønnsagen han har på toppen der. Det er bare nydelig. Altså, jeg lever godt med å spise fisk. Jeg gjør det. Men jeg savner jo å drikke litt mer alkohol, rett og slett, altså. For det er mye alkohol, eller mye kalorier i øl. Og jeg kan ikke drikke så mye jeg vil når jeg skal ned i vekt, for det må jeg nå. Og siden jeg bestemte meg for det, så har jeg gått ned 12,5 kilo, så skal jeg ikke akkurat påstå at det ikke er på gang. Jeg er relativt fornøyd. Tenk om vi skulle på en atelierkonsert nå i Sandnes. Det er Raffen. Ja, han har jo et litt lengre navn enn det. Jeg må nesten få det opp her. Raffen 79. Skal man se om jeg kan finne titlen nok. Det er Afrais. Afrais. Jeg vet ikke om det uttales sånn. Afrais. Det er en atelierkonsert i Langgarden 58 på Sandnes. 25. januar 2019, og dette er veldig kaffebloggen, det er veldig RTV, det er akkurat sånt som jeg hadde sendt på RTV, altså dette er, takk Raffen, du er dagens helst, du har dagens hovedinnslag. Da kommer et forslag fra Knut om noe snøfresing, og da kommer litt fra Mona Tone, som endelig har kommet i studio etterpå. Men nå altså, Afrais, om det er sånn det uttales, atelierkonsert fra januar i år på Sandnes. Afrais, som sitter på gulvet og spiller, så gir han en applaus. Varm applaus.
Jeg glemmer at jeg har denne fjernkontrollen, og så strekker meg etter telefonen fremdeles. Men ja, det var veldig interessant konsert. Må si det, Raffen, jeg likte den. Fortsett med sånt, sette pris på det. Kultur, det er jo det vi brenner for. Vi brenner ikke for snø og snømåking. Knut sendte meg en video i går. Akkurat den videoen, den var veldig bra. Spurte jeg Dagbladet, kan jeg bruke deres video? For å illustrere hvordan det ser ut i Norge. Det er sånn skrekkfilm kalt Knute for. Ja, det gjør jo det, nesten det. Ser i hvert fall ut som den der Star Wars 2-filmen på den snøplaneten. Den ble jo tatt i Norge, den på Finse faktisk. Så. Det er Norge som er snøplaneten. Men det var ikke det jeg skulle si. Nei. Dagbladet, sier de er veldig hyggelige. Spør du Dagbladet om å få bruke noen ting av stoffelist, så sier de ja. Det gjorde de i går også. Så her er filmen om snøbryting på Trollstien. Ja, snøbryting på Trollstien, det ser jo... Jeg er glad jeg slipper vær da, slipper føle de temperaturene, ærlig talt. Ja, nå skal vi komme, eller spille av et innslag som dessverre har veldig dårlig kvalitet. Du har jobbet med det helt siden før jul for å prøve å få bedre lyd på det, men vi klarer det ikke. Altså, jeg har prøvd... Oe sendte meg en ledning, så jeg har prøvd... Den verker på PC, men den verker ikke på iPhone, den verker ikke på iPad. Altså, selv om jeg setter den ledningen inn i hålet der, til mikrofonen og til hodetelefonen, for det er jo sånn splittet det, så kobler den ikke inn, ut den interne mikrofonen, sånn at jeg blir ikke kvitt mikrofonen, og dermed så blir det dårlig lyd. Derfor er det tekster på, så dere kan lese samtidig. De tekstene mangler dessverre et lite øyeblikk i starten, men det går an å få det med seg. Nei, det skulle vært gjort mye bedre. Men det er en viktig sak Mona Tone skal snakke om. Og så etter det, så kommer det noe jeg viste i går, men som det var bare noen ganske få så på grunn av at det var jo så mye teknisk feil med den der
kaffebloggen I går at det var jo rett og slett direkte flaut. En film som kom to ganger. Det var ikke min feil. Jo, det var vel strengt at jeg ikke fikk tid til å se på det på forhånd. Skal alltid ha tid til å se igjennom det du skal sende. Men jeg stolte på at han hadde gjort en seriøs jobb, han der, om det fyren som hadde redigert den videoen, men det hadde han I hvert fall ikke gjort. Beklager det. Nei, Mona Tona, hun har dårlig lyd, og etter det så kommer da altså en film som ble vist I går, for veldig få publikummer da. Derfor tar jeg gjennom med igjen. Det YouTube som har satt sammen høydepunkter fra kaffebloggen fra I fjor. Men nå altså, Mona Tona. Bruk av medisinsk cannabis I tillegg til, eller I stedet for vanedannende medikamenter, bedre for helsen. Likevel tilgangen så begrenset at den I realiteten ikke eksisterende for fleste. Det mener jeg en trussel mot folkehelsen, skriver André Nilsen, styreleder I Normal Norge ser for deg at du lider av en sykdom eller lidelse med symptomer som hemmer din funksjon I hverdagen betydelig. Kanskje tilstanden kronisk. Kanskje du ute av stand til å jobbe fulltid, eller ute av stand til å pleie nære relasjoner I livet slik du skulle ønske, som å gå ut med venner eller besøke familien oftere. Veien til lykke I livet, ifølge forskning fra Harvard, å ha flere meningsfulle, nære relasjoner I livet og delta I meningsfulle aktiviteter. Det kan være betryggende å vite at lykken ikke kommer fra jobbstatus eller materielle verdier, men samtidig krever det også sitt for mange å opprettholde og pleie en eller flere relasjoner I livet. Energi og overskudd, for eksempel. For en som sykemeldt eller ufør kan dette være svært krevende eller umulig å få til dersom relasjoner med eget sykdomsbilde blir for overveldende eller krevende. Noe ofte for mange, I lange perioder, og med langvarig sykdom kommer lidelsen sjeldent alene. Kroppens design bygger på et gjensidig samspill mellom det fysiske I oss, kroppen, og det ikke fysiske, det mentale, psyken. Dette gjelder når vi friske, men gjelder like mye, og nok kanskje mest merkbart når vi blir syke. Cannabis legalisert I Canada og saken fysiske og psykiske lidelser gir symptomer med glidende, gjensidige og sammenfallende overganger mellom det fysiske og det psykiske, og alt inngår etter hvert I samme spiral av smerter og ubehag. Mange får for eksempel en dropp I syke når de blir forkjølet. Kroppen blir dårlig og tankene følger etter. Går de på en psykisk smell kan dette også trigge fysiske reaksjoner eller symptomer. Kvalme, skjelvinger etc. Over tid kan en utsatt syke være årsak til mange fysiske lidelser som infeksjoner, kroniske smertelidelser og mange mener, kreft. Tilgang på riktig medisin kan bety forskjellen på et liv med eller uten symptomer. Et liv med eller uten symptomer kan bety et liv med eller uten energi og overskudd til å leve det livet man ønsker. Når symptomene reduseres får en overskudd til å tenke klart, være mer til stede og delta mer I livet generelt. Nøkkelen til lykke for de som syke ligger, ikke overraskende, I en reduksjon av følte negative symptomer. Det finnes medisiner mot veldig mange tilstander, lidelser og ikke minst symptomer, men veldig mange av disse kommer med negative bivirkninger, spesielt etter langvarig kronisk bruk. Spesielt medisiner mot angst, søvnløshet og smerter sjeldent ment for langvarig bruk. Medikamentene kan gi god lindrende effekt på umiddelbare eller plutselige symptomer som FX og bruke Valium ved panikkangst. Ved langvarig bruk derimot, utvikler kroppen en fysisk avhengighet som hemmer kroppens egen evne til selvregulering og gir ubehagelige til potensielt livsfarlige abstinenssymptomer dersom en glemmer eller slutter å ta medisinen. Vanedannende medikamenter bærer med seg en betydelig risiko for mange mennesker, også ved kortvarig bruk. Likevel fikk 900 000 nordmenn utskrevet et vanedannende medikament I 2013. I 2017 fikk over 1,2 millioner nordmenn utskrevet et smertestillende medikament, inkluderer bruker av paracetamol, ifølge Folkehelseregisteret. Unge Høyre sier ja til cannabis som en kilde til flere virkestoffer som kan bidra til reduksjon av mange lidelser eller tilstander som oppleves hemmende I hverdagen av den rammede, som for eksempel angst, fysiske smerter, betennelse, søvnløshet og depresjon. Medisinsk cannabis bærer ikke samme risiko for negative bieffekter som tradisjonelle medikamenter innenfor samme behandlingsområde gjør. Det finnes ingen overdosefare og langt mindre avhengighetsskapende. Ikke bare det, men medisinsk cannabis virker å redusere følte negative symptomer fra vanlige medikamenter når det kombineres med tradisjonell medisinsk behandling. En studie fra Harvard University viser til at eldre som brukte medisinsk cannabis opplevde bedre kognitiv funksjon, økt energinivå og brukte mindre av sine vanlige medisiner. Det finnes mange studier
studier som dokumenterer enkelt cannabinoider, som THC og CBD, virkestoff i cannabis, sine effekter på ulike lidelser og smertetilstander. Forskning viser derimot at effekten best dersom man har tilgang på produkter som laget fra hele cannabisplanten. Det generelle tilbudet av tilgang til medisinsk cannabis som gis pasienter i Norge i dag, mer restriktivt enn hva som gjelder for de sterkeste og potensielt farligste vanedannende medikamenter som finnes på det norske markedet for legemidler. Alle kan i prinsipp søke om tilgang, men dersom du ikke har alvorlig ondartet kreft, gjerne i siste fase, HIV eller en kronisk nevrologiske smertelidelser, kan du se langt etter å få det godkjent. Til og med disse pasientgruppene må vise til at ingen andre tradisjonelle medikamenter har gitt ønsket effekt i behandlingsforløpet. Man er altså pliktig til å prøve alle andre, og langt farligere alternativer, av medikamenter før staten en gang vil vurdere om de får godkjent, lovlig tilgang på et mindre farligere, mer helsebringende alternativ. Tenk om staten hadde som policy at man måtte krasje bilen sin, og gjerne flere ulike typer biler, før man fikk lov til å ha kollisjonsputer installert. Dette i beste fall en uheldig tilnærming fra en nasjon som Norge, som har såpass høyt fokus på folkehelsen, og spesielt, et høyt politisk fokus på et godt helsetilbud til våre eldre og den øvrige befolkningen. I verste fall, i realiteten, handler dette om mennesker fra hele samfunnet som går flere år med negative bieffekter, nedsatt funksjonsevne og med faren for fatale konsekvenser, fordi tilbudet om medisinsk cannabis fraværende for dem. Moralisme kan være livsfarlig når den blir satt i system. Det ingen hemmelighet at stigma, tabu og forbud mot cannabis drivende faktor for den begrensede tilgangen som gis til planten i Norge. Dette også drivende faktor for at mange pasienter selv ikke kjenner til de medisinske egenskapene til cannabis, fordi kunnskap om planten har blitt fortrengt og undertrykket fra nasjonale og internasjonale myndigheter i nesten en hel generasjon. Selv de færreste leger kjenner til cannabis sitt medisinske potensiale eller helsefremmende egenskaper. Enkelte ikke rusgivende virkestoffer fra cannabis burde være like tilgjengelig som Paracet og Ibux i dag. De kan lindre samme symptomer uten overdosefaren eller faren for å skade nyre og leven. Mange vet ikke at Paracet og Ibux skadelig for indre organer, eller at de har en overdosefare knyttet til seg. Tilbake til studien om lykke og nære relasjoner. Det finnes de som bruker cannabis illegalt enten i stedet for, eller i tillegg til vanlige medikamenter de får utskrevet. De fleste av disse bruker cannabis for å lindre eller selvmedisinere mot symptomer som hemmer deres funksjonsevne i hverdagen. Men problemet til samtlige at hos deres bedring i nevnte symptomer, opplever de at de sjeldent kan være åpen om egen bruk til familie, venner, etc. I frykt for formelle og uformelle sanksjoner fra omgangskretsen eller øvrig samfunn. Igjen stigma og tabu i samfunnet vårt årsak til at mange individer i Norge må velge mellom et sosialt liv eller en bedring i sykdomssymptomer. Velger de bort cannabis i frykten for straff eller andre negative reaksjoner, risikerer de at negative symptomer fra sykdom eller medikamenter tiltar. Dermed blir håpet om et liv med overskudd til å pleie sosiale relasjoner, eller delta i meningsfulle aktiviteter, likevel sterkt svekket. Man taper uansett. Hvordan tilrettelegge norske myndigheter med dagens ordning for at disse menneskene kan ha en fair sjanse i jakten på lykke i livet? Enhver ærlig og opplyst sjel vil nok innse at det gjør de ikke. Enhver politiker, beslutningstaker i Helse Norge og hele det øvrige samfunn i Norge bør være sterkt bekymret for konsekvensene av at moralismen fortsatt styrer helsetilbudet i Norge. Og hvilken moralisme? Retten til helse en menneskerett og formulert slik i vores forfatning. Retten til den høyeste oppnåelige helsestandard en av de grunnleggende rettigheter for hvert menneske uten forskjell på grunn av rase, religion, politisk overbevisning, økonomisk eller sosial posisjon. Legemiddelverket forklarer det slik, artikkel 12, fra menneskerettighetene, innebærer selvfølgelig ikke at staten skal garantere god helse for alle, men krever at staten skal legge forholdene til rette for at innbyggerne skal ha best mulig helse ut fra den enkelte persons muligheter. 2018 snart over, og dersom Norge skal gå inn i fremtiden som en forkjemper for egne innbyggeres grunnleggende rettigheter, det åpenbart at vi har en omfattende jobb å gjøre, men da må først moralismen vike for fornuften. Ja, det var Mona Tona det, og hennes faktainformasjon. Da vil jeg bare ønske alle sammen en riktig, riktig god søndag. Og så nå skal dere få se det YouTube mener at er høydepunkter fra kaffebloggen i fjor. Og som Knut skrev en kommentar i går. Jeg fikk ikke være med. Jeg ikke med i høydepunktene fra kaffebloggen fra i fjor. Jeg går ut ifra at den roboten som har redigert programmet har vært innstilt på søk etter innslag, dropp programleder. Jeg ble veldig fornøyd med han, men du ser jo at det robotredigert. Riktig god søndag, og kos dere med denne.
Hva ikke de sier dette skal nå? Har du innvendinger mot oss i Cleveland? Altså, det greit å spille gitar, men fy faen. Some ways to be accused is to lose. Or might not be. That's what profiling does. Andre lagt på grunn av at jeg velger å sende programmet for det. Marihuana, som for det meste ble brukt i det svarte jazzmiljøet. Ulovlige rusmidler gikk fra å være et helse- og skatteproblem. Jeg blir jo nesten litt skremt av det, men nei. Andre ting. En bruken av cannabis som fører til at folk går bilen. 95% of the people who use cannabis than the drug itself. Cannabis is the most widely used illegal drug in the UK. 8 out of 10 people. We can hold our government responsible. It is time we take political correctness and throw it in the garbage where it belongs and stop calling it. Det ble utgitt denne avisen, Radio og TV-Ekspressen, ansvarlig. Bolløster. Nei, takk! Jeg synes det er imot om krig og fred og religion. Kristelig Folkeparti bare må drikke øl hver eneste dag. You guys want to make sure that channels like mine continue to exist, so do that. Jeg synes det er imot om krig og fred og religion. YouTube would be liable for that, and not... If no version of the EUCD can be agreed upon, then there will be another plenary of the hashtag Save Your Internet to raise awareness for people to make videos about Article 13 to get the amendments that EU member states submitted. After that, it would then be ratified as a final version. We're going to make a push for way cleaner content so that they have no risk. Don't operate in these countries anymore. Because it's going to be too... UFOs and extraterrestrials, and yet, if you mention them for a moment, you're considered... If you don't have any art, you're pretty much lost. Diversity in Europe, and I speak as rapporteur in the IMCO committee, which is... Samhold der mennesker sier at nok er nok! The cool thing about these guys is that they have really, really, really long, different. What was it Dr. Dre said? Now I can copyright you guys! Yay! Why did all these men just want to watch the world burn? Otherwise would have to have gotten from the music company, now YouTube. Has recently shown its true political position when it... Ja, var ikke det en ganske kjekk kavalkade ved innslag på kaffebloggen fra i fjor? Jeg fikk nettopp en
Skal vi kalle det en litt sytret melding fra Gabriel på hans, eller på Facebook, på en kommentar på en lenke jeg hadde lagt ut på Facebook, hvor han klager over at ingen finner bussen. Men Gabriel, det er ditt ansvar å finne bussen. Vet du hvor langt jeg bor ifra Via Horiosa? Altså, ærlig talt, altså. Jeg forstår godt at Ove ble lei av deg og slettet deg som Facebook-venn når du bare maser om denne bussen. Hvorfor reiste du fra bussen? Det er ditt problem, Gabriel. Jeg vil ikke løse det problemet for deg. Fordi at du lager helvete for Sindre. Hvis du hadde oppført deg som et godt menneske, Gabriel, så kunne jeg ha hjulpet deg. Men altså, du skal først skaffe den PC-en til Sindre til deg. Så skal jeg se om jeg kan hjelpe deg med å finne bussen. Men start med å skaffe Sindre PC-en, du, Gabriel. Så kan vi snakkes. Riktig, riktig god søndag, alle sammen. Til Gabriel også. Men ordn opp med PC-en, du, Gabriel. Kan du knipsa i hytt og ver og fremkalla herlighet og her. Og det som vil slå deg den eneste gang er at her vokser det bare betong. Alt er bygd av avvinnelig tre, stryggen og bæk. For det dreier seg om innsikt og teknikk og om et fremtidsrettet blikk. Og vi skal bli storby, vi skal opp på betongen vår vokse uten stopp. Og det kan de tro når det penger i. Og i løpet av korte tid skal vi ta alt koselikt og hus og legge i grus. For her i Stavanger, her fikser vi alt. Her har vi kontroll, her tar vi det kaldt. Vi liker ikke skrøy, det er alt for banalt. Men gi oss en sjans, vi tar oss betalt. Det vil bli dyrt, men det vil bli flott. Og alle sammen skal få det så godt. De som ikke har råd til å bli med, de skal vi fikse det for det. For de kan vi flytte på ut av byen. Tenk sånn et jubelaktig syn. For de som har råd til å flytte inn i betongen sin. Og vi har asfalt, ja visst har vi det. Den skal vi asfaltere med. Og det som er grønt blir forfremlig og smart. Og det må jo være ganske klinkende klart. At det som er svart, det som er grått, er det som er stilig og det som er flott. Vi har fått brudebuøy nå for de som har råd. For her i Stavanger, her fikser vi alt. Her har vi kontrollen, her tar vi det kaldt. Vi liker ikke skrøy, det er alt for banalt. Men gi oss en sjans, vi tar oss betalt. For her i Stavanger, her fikser vi alt. Her har vi kontroll, her tar vi det kaldt. Vi liker ikke skrøy, det er akkurat banalt. Men gi oss en sjans, vi tar oss betalt. For her i Stavanger, her fikser vi alt. Her har vi kontroll, her tar vi det kaldt. Vi liker ikke skrøy, det er akkurat banalt. Men gi oss en sjans.